Hei, hei, og velkommen hit. I dag er jeg i en by som heter Norrköping, som ligger på østkysten av Sverige. Det er en by med rundt 100 000 innbyggere, så vidt jeg vet. I dag tenkte jeg at jeg skulle gå ut og utforske byen litt, og ta med meg kamera. Så hvis du vil være med på det, så er det bare å følge med. Ganske trafikkert vei. Selv om det er relativt overskyet i dag, så er det varmt. Det er 26-27 grader. Så det er deilig sommervær. Og det at det er overskyet, det er egentlig bare litt deilig, det. Det gjør ingenting. Det ser ut som sentrum er ned til venstre, så da får vi se om vi finner en vei dit. Nå kommer jeg kanskje midt i sommerrushet. Ellers er det bare så trafikkert her, jeg vet ikke. Nå er ikke jeg kjent i byen, men jeg har aldri vært her før. Men så vidt jeg vet, så er jeg på vei til sentrum og gamlebyen. For du har vist en gamleby her, så den kan jo være interessant å utforske. Bra timing. Nå begynner vi kanskje å nærme oss noe som ligner en gamleby. Eller? Ja, kanskje. Vi får gå litt til og se. Går jeg midt i gata? Det er ikke så lurt. Der, ja. Der har vi faktisk en severdighet. Litt har jeg lest om byen, og dette bygget her, det kalles for Strykejernet. Det er bygd på en liten øy på begynnelsen av 1900-tallet, så vidt jeg husker. Og det var vel en tekstilfabrikk der til å begynne med. Og selve formen ser litt ut som et strykejern. Så vidt jeg husker så er det en sjukantet bygning. Nå er det et museum, men det har vært mye rart opp gjennom åra der. Tekstilfabrikk,
og mye annet rart. Jeg vet ikke alt hva som har vært der, men den er fin i hvert fall. Men da tenker jeg vi kan fortsette litt videre opp Kungsgatan og ta ned til venstre mot Gamlebyen etter hvert og se hva vi finner der. Det var noe litt interessant for Kustgata her. Her renner det ganske heftig. Det er flere forskjellige kanter. Litt sånn nivåforskjell. Hvis du vet om dette noen gang, den fossen her, Milefoss, så kommenter gjerne og la meg få vite det. Nå fant jeg faktisk en nedgang til den fossen vi så i sted, så jeg tenkte jeg skulle gå ned og se litt nærmere på den. Det var litt skygge også, for nå tittet sola frem, og det var litt deilig. Vi er rett over fossen, og da bråker det ganske bra. Dette må jeg jo si var litt kult, hvis du hører hva jeg sier i det hele tatt, da. Eller om mikrofonen bare plukker opp bråk i bakgrunnen. Men da er det på tide å bevege seg videre mot Gamlebyen, tenker jeg. Prøve å komme meg over gata igjen, siden Gamlebyen ligger ned til venstre her et eller annet sted. Men det er ikke helt klart ennå. Her er fotgjengerovergangen. Det er øya man blir blind på først, er det ikke det man sier? Her kan jeg gå trygt over. Jeg vil bevege meg ned Kvarngatan, som jeg kommer noe sted da. En liten park. Det var enden av Kvarngatan. Til venstre her da. I hvert fall et lite stykke, så får vi se. Det var en staselig bygning.
Bygd i 1750 ser det ut som på skiltet på utsiden. Den inneholder da moderne firmaer. Men jeg ser at dette ikke er helt av veien dit jeg egentlig skal, så da går jeg litt tilbake den veien, og så ser vi om vi finner noe Gamleby. Kanskje det er noe spennende oppi trappene her? Vi får se. Ordentlig insekthage. Det er jo kjempebra. Midt i byen. Her virkelig yrer det av liv. Masse humler. Det er helt nydelig å se. Og jaggu fant jeg ikke en som har mistet overkroppen sin nå. Men på tide å komme seg litt videre. Her går jo trikkespor, men jeg har ikke sett en eneste trikk enda. Og da har vi kommet frem til en fin liten park utenfor noe som ser ut som et tårn. Hva kan det være, du? Med en tilhørende bygning her borte. Så dette er en inngangsport til et eller annet.
Kan det være en kirke? Ja, det tror jeg faktisk. Sankt Olai kyrka, står det. Sankt Olai kyrka. Bygd i 1767. Så da er vi faktisk i gamlebyen. Får gå litt bortover her da, se om vi finner noe annet interessant. Byduer har de nok av her i Norrköping også, i hvert fall. Men videre. Her var det litt mer moderne bygninger igjen. Så kanskje jeg har mistet gamlebyen. Eller kanskje den ikke er så gammel. Bygning fra 1989, tvers over gata her. Da var jeg 14 år gammel. Nei, 15. Det, så gammel er ikke at det kan kalles en del av gamlebyen. Vart är du fra? Norge. Hej Norge! Hej! Shoutout från Sverige! Sverige, filma han! Ja, man treffer på litt artige karer i Norrköping også. Det var litt gøy da. Men jeg tror jeg fortsetter litt tilbake mot Strykejernet og der hvor jeg startet turen. Så synes jeg jo byen er fin, men litt for stor til å utforske hele byen kanskje. Ja. Så vi fortsetter litt bortover gata her. Ned den veien her så ser jeg kanalen igjen. Kanskje det er finere å gå langs den. Det kan godt hende. Pass meg for biler. Den skulle opp til venstre da, så da går jeg. Litt historie, hvis man ser på noen av hushjørnene her, eller husveggene. Vann er jo interessant i en by, enten det er sjøen eller en elv som her, så er det alltid gøy å gå langs vannet. Så det gjør vi. Skulle du falle ute, så er det faktisk en livredningsbåt her.
fint her, altså. Det må jeg si. Ganske idyllisk. Langs Elvepromenaden. Her kommer vi til en bro, så den kan jeg jo krysse siden jeg skal over på andre siden. Den heter Saltengsbroen. Vakkert. Ikke det? Vakkert synes jeg det er her. Nå viser jo Norrköping seg fra sin beste side også, i sol og godt sommervær. Men den er litt for stor, som jeg sa, til å utforske alt på en dag. Så jeg prøver å få med meg en liten del. Her ser det for øvrig ut som vi har en liten park med en statue, så den får vi gå og sjekke litt ut. Her er det ikke noe trafikklys, så vi får bare vente ut bilene som kjører forbi. Her var det ikke så mye trafikk, så det går nok veldig bra. Her ser det jaggu ut som vi har statue av kong Karl Johan, som vel var konge av Sverige og Norge. Og dermed så er jo Karl Johans gate oppkalt etter han. Men det er ikke bare statuen av kongen som er interessant her. Da var det jo faktisk en fantastisk kaktushage også. Kul park. Da tror jeg at jeg går videre til jernbanestasjonen, som er rett borti høgget her. Og der er jo faktisk Airbnb-leiligheten også rett ved siden av. Staselig bygning i seg selv, da. Sentralstasjonen i Norrköping.
En stor er den nok ikke. Og det var det. Da kan vi gå ut. Og hvis jeg husker riktig nå, så er Airbnb-leiligheten den veien. Så da beveger jeg meg så elendig. Og da var jeg egentlig tilbake til det samme trafikkaoset som turen begynte med. Så da er jeg også rett i nærheten av Airbnb-leiligheten, så da sier jeg ha det, og tusen takk for at du fulgte turen min. Liten, fin rundtur i en liten, fin by. Ha det bra!